På landsmøtet. Det er mye som står på spill for Finnmark ved høstens valg. Får vi fylket vårt tilbake? Får vi fisken vårt tilbake? Får vi en trygg og forsvarlig beredskap? Nødvendige tjenester nær folk? Og må vi fortsette å se på at utenlandsk industri raserer naturen vår, tar naturressursene og i beste fall står vi som råvareleverandør? Finnmark har virkelig følt på overstyring og tvang under dagens regjering. Vi støtter resolusjonen om at dette nå må stoppes. Vår kjære Arthur Arntzen, han sa en gang at det skal sannelig mye folk til i nord for å opprettholde en sånn stabil fraflytting. Og det kan vi godt flire litt av, men det er jo bare til å gråte. Økonomien til kommuner og fylker og Sametinget, de gir ikke mulighet til den samfunnsutviklingen som Senterpartiet ønsker. Det tvinger frem en sentralisering som gjør hverdagen stadig litt vanskeligere. Trygghet, selvbestemmelse og grunnleggende tilbud, de er avgjørende for at folk skal kunne leve og bo der de vil. Helsetjenester, næringer, arbeidsplasser og utdanningstilbud må finnes lokalt. Og barn og unge, de må oppleve en positivitet og en tro på fremtiden. En ny regjering som virkelig ser og forstår Finnmark vil gi en sånn her ny giv. Oppheving av tvangsvedtak vil gi en sånn her ny giv. Og mer lokalt selvstyre, det vil også gi en ny giv. Til den konkrete teksten så har Finnmark fremmet forslag om å ta inn ordet tradisjonell bruk, og så har vi påpeket at den erfaringsbaserte kompetansen er satt til side i rovviltforvaltningen, og at konsekvensen av det er store tap av beitedyr. Og de er innstilt som vedtatt. Så Finnmark står på sitt og mener at dette er en god og nødvendig resolusjon. Takk.